Så er det sentralt med det. Ja, men jeg liker det sentralt. Stockholm en fantastisk. Men det koster jo skjorta der. Ja, det gjør det. Altså, ja. Men det litt billigere i helgene. Ja. Billig hvis du litt tidlig ute. Ja. Den der heisaturen til Stockholm, den koster. Ja, det gjør sånn, det. Sånn, vi drar til Stockholm. Ja. Vi finner et hotell på veien og sånn, åja, 4000 for et enkelt rom. Ouch! Hva mest leste bloggen din, husker du det? Det jo den der hvor jeg tok opp SOS, kirkens SOS. Viste at menn og mental helse er noe helt annet enn da jeg fikk diagnosen min, ble livet mitt så mye bedre psykiatri, da. Så gutter, de krasjer og får en akutt situasjon. Og det skal egentlig jævlig lite til for å lose en fyr gjennom det. Men det skal også jævlig lite til før han trekker av den haglebiten, da, ikke sant? Men det er alltid det der nanosekundene, da, som er avgjørende. Det er ikke en mental og kjemisk ubalanse i hjernen, og du må ha lykkepiller i alle år. Og det er ikke sånn menns mentale helse fungerer. Den er sånn, oi, jeg er konkurs, og der er et vindu, boing. Liksom, oi, jeg er konkurs, der er et vindu, oi, ja, men der er en fyr, vi går og tar en øl i stedet. Det er så små skiller da, mellom menn, når det gjelder menn og selvmord. Da. Og dermed er den der hotline mye viktigere enn en legevakt, innleggelse, utredning, diagnostisering, medisinering. Fucking useless på en mann. Han har ikke lyst til å være pasient. Ja, det skjer jo ikke. Bare det å gå på et sykehus er jo... Det skjer jo ikke. Til en lege, glem det. Nei, jeg går ikke til lege, jeg. Liksom... Menn gjør jo ikke det. Nei. Det er jo derfor jeg var ambassadør for Kreftforeningen. For det gikk jo på at menn går jo ikke til legen. Jeg har ikke vært hos legen på 20 år. Jeg går jo ikke dit. Ikke heller. Det må du gjøre. Nei, men jeg synes det er ubehagelig. Men nå begynner du å komme inn i alle kjellord, da. Jo, men poenget... At det ikke var smart å sjekke visse ting. Poenget er, jeg var jo den som oppmuntret... Jobben min var jo å oppmuntre alle andre menn til å gå til legen. Jeg har jo aldri gått selv. Det er jo fordi man tenker at man er udørlig, og jeg vil ikke vite at jeg ikke er det. Men det er jo... Det er flaut. Ja, ja. Å sitte hos lege. Ja. Det er jo det. De spurte meg jo om synstest i forbindelse med en sånn brillegreie, og de spurte når det var sist du tok en synstest. Det var jo forsvaret. Altså, det er jo da 22 år siden. Ja, men synstest, du ser om du kan se eller ikke, da. Altså, du merker nei, jo når du begynner du å få det svagt eller langt siden. Jeg måtte jo da briller. Jeg ville jo aldri gått i. Ja, de merker jo det. Men det viktige, nei, viktige er jo å leve et liv i total fornektelse til egen helse. Det er det det handler om. And then you die. og så dø med støvlene på, på en måte. Du skal ingen få ta meg levende, og... Harakiri, og liksom... Viking. My way, my way! Jo, men det blir jo litt sånn. Ja, men det er jo sånn, det er jo det der urinstinkt i mannen, det tror jeg. Velkommen til Eikeland og Kleiven. Du, i dag har vi jo fått med oss en helvetes kul gjest. Altså, jeg tenkte det, Ole, at det var på tide at vi fikk en ordentlig rockestjerne. Ja, ja. Slash blogger, slash skuespiller og kokebokforfatter, ikke minst. Når... Vi skulle introdusere deg, så var vi litt usikre. Hva skal vi kalle deg? Skal vi kalle deg Hank von Helvete? Skal vi kalle deg Hans? Skal vi kalle deg... Hvor... Hans-Erik er jo Hans-Erik. Det vanlige navnet mitt, da. Du har lagt igjen alter ego hjemme. Ja, nei, men Hank har jo blitt ved meg, så jeg liksom... Uansett om jeg er den rockestjerne-karakteren Hank von Helvete eller ikke, så vil jo det navnet uansett følge med. Og det nytter jo ikke å drive og krige mot... mot sin egen navn, da, at den kampen ville jo vært tapt. Du slo igjennom som Hank, da. Savner du den tida nå? Altså, det var jo stort det du gjorde. Det er ubeskrivelig liksom, å stå foran en svær folkemengde på 50 000 og liksom kontakte og liksom å spille hits som folk fra Australia og Chile og USA kjenner igjen og friker ut. Og, altså det møtet der på scenen er magisk, og det vil alltid være med meg. Men så er det at, og sånn er det jo med de fleste rockerband, det er jo det at det er jo ekstremt personlighetsforstyrret mennesker som gidder å spille i band. Ja, og hvis du tar da fire eller flere og putter i samme verden, da, så er det en utrolig slitsom setting. Og det blir veldig fort dårlig stemning når det ikke er konsert, når det er... Står du her fyllesjuk på en flyplass, og flyet er forsinket, eller... Det er vel der at det er litt slitsomt. Men fra rockestjernetilværelsen til det å skrive om psykisk helse, da, så er jo det et ganske... Det har jo vært noen stasjoner på veien, men det er jo et ganske stort steg. Du har vært utrolig ærlig om ting du har opplevd og ting du har vært igjennom. Ja. Hvordan er reaksjonene på det når du skriver i bloggform? Altså, folk er jo vant til å se den tøffe rockestjerna, og...
Altså, før snakket jeg jo veldig store bokstaver om psykisk helse, for jeg oppdaget at det, at det er noe alvorlig galt I samfunnet vårt når det gjelder hvordan vi behandler det man hadde vondt I livet sitt, da. Ikke bare vondt I foten, liksom. Ja. Og at det big business å selge medisiner og kurer til sykdommer som egentlig veldig individuelt forskjellig og veldig vanskelig å kategorisere. Og jeg skjønte jo at jeg utfordret en av de største næringene I verden, da. Mm. Og som også har veldig ømmet her. Altså den internasjonale legemiddelindustrien. De tåler big jo ikke... Big pharma. Ja, big pharma, bad karma. Liksom. Ja. Og jeg skjønte jo, når jeg sa at liksom, det finnes ikke en pille mot alt som ille, så utfordrer jeg en milliardindustri som lever av at jo, det finnes en pille mot alt som ille, og vi har den. Og hvis du kritiserer oss, så tar vi faen meg fuck you, liksom. Men når du skriver om disse tingene, så vil jeg tro at mange tar kontakt og ønsker å fortelle sin historie, eller du får vel mye av den? Ja, veldig, veldig mye. Og det jo det at jeg har jo skrudd opp en ventil her, og det klart mye kommer rett på mitt bord, men ofte gjelder det å kunne peke og si, ja, takk for at du fortalte meg det, men der det en, eller der, eller du må, jeg kan ikke liksom, jeg kan ikke bli hele helsevesenet, bare for at jeg snakker om det. Det jo hjerteskjærende å se hvor stor andel av befolkningen vi har som lever I det jeg vil kalle et utenforskap, hvor, som ikke får være med I den offentlige debatten, som ikke får sin side av saken hørt, som ikke vil bli tatt på alvor, men vil bli møtt med latterliggjøring, eller bli oversett, eller bli diagnostisert. Altså, eller rett og slett bli angrepet som et rasshøl, da, ikke sant? Så, og det skremmende å se hvordan hvor mange der ute som egentlig har ganske gode caser, da.